Have you yourself spoken to the foreign minister of Norway, Jonas Gahr Støre? هناك جرت منذ فترة عدة مكالمات هاتفية بيني وبينه وهذا كما قلت لك موضع تقديرنا للقيادة النرويجية وسياستها المختلفة عن السياسة الأوروبية والأمريكية تجاه القضية الفلسطينية بصورة عامة وتجاه حماس بصورة خاصة. Har du selv hatt samtale med Meshal? Nei. I et intervju med TV2 i Damaskus så sier Khaled Meshal på tape at han har snakket med deg, hatt samtale med deg på telefon flere ganger. Kan vi ikke ta opptaket på dette på ny? Bare inngangen, for at ditt forrige spørsmål var litt upresist. Forrige spørsmål, om du har snakket med Meshal? Jo, altså jeg oppfatter at du stiller spørsmål om jeg har hatt møte med han. Nei, jeg spør om du har snakket med han. Jo, men kan vi ikke bare ta det på nytt, så kan vi gå rett inn i det. Jeg kan stille spørsmål sånn. Lederen for Hamas, Khaled Meshal, sier et intervju med TV2 at han flere ganger har hatt samtale med deg på telefon. Ja, det riktig at i 2007, da palestinerne forhandlet seg imellom om et felles regjeringsgrunnlag, så hadde jeg et par telefonsamtaler med han, og det var på oppfordring fra den palestinske presidenten Abbas i det forhandlingsløpet som palestinerne da hadde fra et møte i Mekka og frem til de ble enige om en regjeringsplattform. Men har du ikke da hatt politiske kontakter med Hamas? Jo, du kan si at en telefonsamtale i en forhandlingssituasjon hvor det var beskjed frem og tilbake mellom palestinerne, så hadde vi en politisk kontakt, men vi har ikke hatt politiske kontakter sånn sett med dem siden samlingsregjeringens tid.